Hallo alle sammen, og velkommen til Dag Gamer. Jeg vil egentlig bare si beklager for at jeg ikke har opplastet for de par siste dagene. Og at beklager hvis, som du sikkert har sett på den videoen her, så kommer de videoen i fremtiden, til jeg får ting til å fungere eller noe sånt, så kommer det til å være i 2020. På grunn av lag i videoen. Og det er jo egentlig det problemet. Jeg vet jo ikke nok om sånne innstillinger og alt sånn. Beklageligvis. Det ville vært veldig fint å vite. Så si kommentarene under. Ta kontakt med meg og hjelp med hvordan det skal fungere. Slik at dere får bedre... ja, sånn greie. Så det ikke vil bli sånn der alt for skikkelig legget seg for dere. Og det vil jo ikke jeg, for det suger å se på videoer som legger. Og det er på det forrige videoene mine også. Og så dermed i den første videoen som jeg lagde av dette her, eller av Minecraft, da legget han så utrolig mye. Så dermed valgte jeg ikke å legge ut den da. Men så har jo ikke jeg lyst til å starte helt på nytt, da. Scheisse. Bitch. Så jeg har ikke lyst til å starte helt på nytt i denne verdenen her. Slik at jeg må gjøre alt på nytt, for det suger. Kommer jeg til å fortsette her. Det håper jeg egentlig går bra for dere. Det er ikke det at bare det skal gå bra for meg. Det er jo at det skal gå bra for dere også. For meg er det viktig. Slik at det ikke bare er sånn at jeg spiller der og dere ser på det bare sånn der. Jeg gidder ikke å se på meg så mye og liksom alt sånn. Så får vi først ikke drepe meg. Snelle zombie. Hvor lenge er det til solen kommer opp? Ja, natta akkurat begynte. Ja. Kjempebja! Wow. Nett kurset. Sånn. Vær sånn, ikke drepe meg. Dette er noe jeg egentlig ikke pleier å gjøre. Men dette er et nødstilfelle, så jeg må. Hvis du ser på matnivået mitt. Ja. Så kan jeg fortsette på huset. ja, så kom inn. Som det sikkert skjer, så... jeg har utvidet huset. Jeg har utvidet bittelitt. Først en blokk i den egentlig første episoden. Men ja, det som sagt, så fungerer ikke det så veldig bra. Har jeg brukt opp alt? Men det er bra. Ok. Den gikk ned, ikke opp. Kjempebra. I slike. Sånn der. What? Ok, greit. Sånn, kom igjen da. Ja. Og så... det samme med videoen-greiene, det med de innstillingene. Send meldinger om huset som bygger nå, fordi jeg har bokstavlig talt, jeg har ingen plan for dette. Og det kan faktisk hende at dere har det bedre enn meg. Noen planer for dette, eller hvordan dere vil at det skal se ut. Og alt sånn. For det er jo liksom ikke så veldig moro å lage videoer som ingen ser på. Det er ikke moro. Ja.
Ja, sånn. Der. Ja. Sheep! What are you doing up there? Go down! No! Ooh. You wanna fight me, bitch? Oh my, shit, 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 fuck, nei! Oh. Shit, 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 shit! Jeg skal ikke dø nå, ikke do noe vondt. Åh, det var dumt det, av meg, åh, jeg er så dum. Fuck meg! I den vakre greven min. Nei, ikke gjør det. They're going down! Bitches. Ok, kom igjen. Kom igjen, sånn. Sånn. Yay, da har vi grunnformen på huset. Fire høy. Nå. Nå. Nei, nei! Sånn. Altså, i den forrige episoden, til og med når jeg så på når det lagget så mye, da var det nesten så jeg gjespa, på grunn av forskjellet. Ja. Det var liksom bare meg som gikk rundt og høgde trær og bygde, og snakket med meg selv. Jeg lovner det. ja. Der, der. What? Hva er det jeg lagde der? Ok, ikke så nærme. Ikke så nærme. Nå. Jeg har just det med dette. Ikke så mye da, men det er bittelite. What was that? Det er bittelite system, og det får beholde. Sorry, jeg var litt sur i nakken. Jeg bare vil ha våpen, så jeg kan klatre opp dit. I fremtid. Ja, ok, greit, sånn. Ja. Sånn der. Nei. Sånn. Sånn. Der. Nå er en vei opp. Dun, dun, dun! Hva var det? Ja, det blir nesten det samme som i forrige episoden her, dette her nå.
At jeg går rundt, høgger trær, bygger huset, går ut og høgger trær, går ut og bygger huset, løper fra zombier, bygger trær, alt sånt der. Ja. Sånn går nå. Ok, det kan hende at i noen episoder jeg kommer til å ha 1080. Som det er noen spill som legger mindre enn andre av en eller annen rar grunn. Som Terraria. Der legger det ikke så mye, tror jeg. Legger ikke. Jeg vet ikke helt. Jeg vet ikke, Slender. ja. Ja. Der. Sånn der. Jo, godt. What are you staring at? Huh, bitch! Piggy! Hey! Die, bitch! Hello! Die, bitch! Hello! Die, bitch! Die! Dø, dø, dø! Det er en god sak. It's for dinner! Ok, jeg må virkelig begynne å få en farm med en gang jeg får muligheten. Kanskje inn i huset? Nei, det er vanlig. Do not want. Dot. Vi får en gruve. Exact. Go! Du suger. Sånn der. Sånn. Hva er det beste løsning? Ever. Antasia. Sånn. Sånn, kom igjen. Sånn. Oh yeah! Ja, der gjorde jeg en feil. Au! Jeg kan ikke ha deg her. Jeg kan... Bop! Bop! De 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 bop! Sånn. Sånn. Kan ikke ha den der, eller? Sånn. Der må det være. Det må være nok plass til jeg kan hoppe opp. Yay, nå får vi tak. Og her oppe kommer sikkert til å være loft. Oh, gikk akkurat opp. Skals. Sånn der. Ja. God damn it. Dimes? Dette begynner jo fint her da. Skal vi se. Shit. En til da. Sånn. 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 Der er det. Jeg kommer til å dø hvis jeg fortsetter sånn. Det vet jeg. Oi, shit. Nå må jeg egentlig treske meg her. Få opp taket. Så jeg kan bo inne i huset. Jeg hadde tydeligvis ikke noe kode til det. Kom
bitte lite tre til, så greier jeg det. Kom igjen. Eller ørten. Oi! Er det de der jeg plantet? Det må det være. Tøft. De grodde allerede, ja. Ok. Sånn, der. Der, sånn. Ikke god idé. Herregud, jeg kommer til å drepe meg selv. Sånn. Ok, vet du, nå bare går jeg ned fra bakkene. For jeg dreper meg selv her. Fysselig masse. Jeg suger. Sånn. Å få taket nå. Dette her kommer til tak. Ikke sant? Please. Kom da. Sånn. Ok, nå er jeg litt usikker. Ja, vi får tak. Yay! Kanskje vi ikke får tak. Jo, det gjør vi. Akkurat. Kan det akkurat. Så får vi dekke inn dette hullet her. Og dekk. Nå kan vi egentlig bare høgge ned et sånt tre. Et eller annet tre. Kom igjen, høgge ned. For nå må vi ha torch. Og det trenger vi coal til, eller charcoal. Ja. Så om det ikke er noe kull i den der tomme hula der borte, da må vi ha charcoal. Bruker det. Jeg hadde masse der. Jeg er dum, jeg. Ok, nå skal vi teste noe ekspertlogikk. En sånn kan brenne to sånne. Så denne kan bare brenne en. It's not gonna work. What? Brenn den da. Bare tuller. Nope. Bitches. Sånn. Der. Is nice. It's the light. Det var digg å få opp. Det var digg det. Det var dritgodt. Det kan misforstås. Men
Ja. Denne episoden her har vart jeg skal bare ta den følelsen. Denne episoden her har vart sånn cirka 7 minutter. Ja. Det er litt grann lenge. For det tar dritlang tid å opplaste. Ja. Så håper jeg dere liker den her. Og det hadde vært kjempefint med noen tips. Om denne rekorderen og whatever liksom. For eksempel andre rekorder som er gratis eller et eller annet sånt. Ja. Ja. Så ja, da snakkes vi. Ses neste episode. Om det er Minecraft eller ikke, så det får vi se. Ha det.